Ja, Vilde. 0-0 mot Røa her i siste treningskamp i La Manga. Hvordan oppsummerer du kampen? Nei, sånn totalt sett så er vi egentlig fornøyd med den prestasjonen vi gjorde i dag. I forhold til Vålerenga-kampen så er vi mye tøffere i dueller og har mye mer spill langs bakken, sånn som egentlig vi skal spille i Arne Bjørnar. Vi er jo skuffet over å ikke skåre noen mål, men samtidig er vi fornøyd med å holde null, for det har ikke vi gjort i år. For det var bra defensiv struktur i dag. Ja, det var mye bedre. Vi har fokusert mye på det på trening nå i det siste og fått opp aggressiviteten. Så vi var veldig nøye på det, og vi følte at det funket mye bedre i dag. Det er bare et mål som mangler for at det skal bli en god prestasjon. En uke her nede på La Manga. Hvordan har uka vært for dere? Nå til å begynne med har det vært litt hektisk. Vi har spilt to kamper allerede, og vi kom på onsdag kveld. Så nå skal vi egentlig bare se frem mot seriestart på søndag og restituere godt og lade batterier til en god kamp mot Avaldsnes. For Avaldsnes i første runde, hva tenker du om dem som motstander? Det blir selvfølgelig en tøff kamp. De er jo satset veldig høyt på tabellen. Men jeg tror at vi har full mulighet til å klare å slå de borte der. Og jobber vi sånn som vi gjør i dag, og så opp noen ekstra hakk siste tredjedel, så tror vi kan slå de. Dere har jo tatt tre bronsemedaljer på 3 år nå. Hvordan er målsetningene for dere i år? Fremdeles er målsetningen medalje, gjerne bedre enn i fjor. Men vi må se litt hvordan sesongen blir. Vi er jo et ungt lag, som alle sier, men vi har fullt mulighet til å ta medalje hvis vi bare er på hele tiden og jobber steinhardt hver eneste dag. Ja, for dere mister jo stort sett et par profiler hvert år, men dere klarer å erstatte dem ganske bra. Dere har jo alltid klart å prestere og hevde dere igjen. Ja, vi er et lag som står sammen, og det er et veldig godt miljø. Jeg tror at vi har en god gutt i laget som klarer, og vi får frem det i kampene, sånn at vi vinner. Supert. Tusen hjertelig. Veldig.